Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Nå starter vi. Hello, Og world. hello. Hello. Jeg liker at dere liksom, hun har akkurat startet streamen, ingen som er der, og alle bare, hello, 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 nobody, welcome to this stream, nobody. Det er noen stemmer som sier det er faktisk fire som ser på, så bare pass deg. Ja, det er vi fire. Ja. Du er i hvert fall noen. Så man venter en halvtime, og så sier man hei. Nei, jeg tror faen meg gamet vil krasje, eller noe. No. Did it. Nei! Wow. Mistet isen i senga. Hun var på hennes sida. Bitch. Hvis jeg støler på hans side, så er det faen meg helt Ja. Krasjede du? Jeg sa det. Jeg søla, nei. Lær vi gå til bilen da, i stedet for å gjøre en ny lobby? Ja, det er bare å gå til bilen, så kan jeg gå inn i samme lobby. Åja. Men altså, vi måste ju försöka. Alltså, vi måste ju kunna klara av den här nivån. Ja, du köpte en klocka sen. Den är jättevanskelig. Den är ja, jättevanskelig. Det är en gå-greia med klockersletting. Ja. Då ska man ju finna tre ting som ska liksom sätta det här med spökelse i en sån här elektrisk stol och dräpa den. Jag också, jag läste lite på det där, det ser ju... Ja. Skal vi se, ta med klokka og to til sanity pills. Nei, det var bare det. To til flashlights, i hvert fall. Hva? Jaha. Sånn. Vi skulle bare stemt før vi dro. Jeg gjorde det, men jeg stemte feil. Ja, så kjører vi. Ja, nå er det en norsk lenger som du ser på. Hæ? Er det norske eller engelske de som ser på? Vet ikke, men hun bare innstreamer jo på svensk, altså det er jo... Så hvis ikke det kommer noen inn i chatten og bare sånn, what the fuck are you saying? Så snakker vi norsk og sånt. Vi kan jo alltid kjøre litt blandet også, liksom. Ja, det er vi gode på. Jeg vet ikke, jeg bare kjører blandet. Jeg snakker bare blandet. Jeg tenker litt på det. Ja. Alle er her? Yeah. Alle er inntrykt mot hverandre. Inne i hverandre. Ja, det er nice. Det er nice med litt varme. Ja, liksom. Only answers when you're alone. Brun, tok du EMF-en? Jeg tok en EMF, du kan få den. Nei, men Brun, du tok en annen. Nei. Det var to der. Ja, det var to der. Varina tok en EMF. Nei, kanskje jeg tok en. Ja, jeg tok en lol. Oh my god. Nei, jeg tok en EMF. Åh, hva det gjelder! Brun! Om noen kan ta UV-lampen. Yeah, I did. Oh, okay. Yeah, bitch. Jeg får ikke spise på isen min. Eat your ice cream thing. Altså, jeg synes det er så artig, fordi på den appen så kan man jo i bakgrunnen høre liksom folk som hyler og sånt. Og det er et sånn her mannehyl som seriøst høres så jævlig ut som av Mats. Altså, jeg lurer på om de har faen tatt Mats sin audio og bare puttet inn i... Det høres helt ut som bare, jeg kødde ikke. men har du tatt ESG og Canvas, Varin? Ja. Ok. Blink, pike. Wow! Faen! Det er... Det er stains. Åh, er det? Åh, nice. Yeah.
Det som er very... Hvor er en rom da? Windows. Hæ? Hvor er en rom? Her inne hvor jeg er nå. Det er på veggen her oppe. Ja, her inne hvor jeg er nå. Det sier meg ingenting. Fuck off, Vesta! Wow. Var det en jumpscare? Oscar, nei, her jeg bare prater! Ok, her er den her. Oh, nice, nice, nice. Who the fuck is there? Oh, MF2. Er du her inne for deg? Kanskje i gangen? Nei, det var her. Han er med trappa, den andre trappa. Ja. Det er en ESG her inne. Den trappa som er i metten. Åh, den gir ekstra utsyn her. Den der trappa som er helt bortest i bygget. Ok. Kanskje det er der nede da? Vet ikke, det var jeg med to. Kanskje den tok på døra der. Oi. Hvor det er det skjer ting? Hva? Jeg hører ting som blir kastet. Au. En Ouija-board her. Let me get it. Eller ta det. Åh, oh, MF4! MF4! Inn på det her rommet! Oh, oppe! Ja. Yep. Det er der vi gikk opp, Oskar. Ok. Men kom og ta den her Ouija-boarden. Den er midt imot det der rommet. Yeah, boy. Good job. Skal jeg ta det? Mm. Go ahead. Spør han direkte hva den er någonstans. Trenger vi ikke lete. Jeg går ut hvor det er litt lys. Hello? Så at jeg ser bedre. Her ser jeg på det. Jeg vil også se. Det er bra. Okay. Men jeg ser ikke hva det er. Can you close the door, please? Jeg ser bare halve brettet fordi det er så mørkt. Yes! Ja, jeg tror at det er her inne, altså. Det er her inne. Ja, det er med fire på gangen, altså. Fikk fingerprints på døra. Ok. I'm not going. Fuck. Er du her nå? Ja. Get out of here now. Skjønner hva det gjør. Jeg ville satt den inn her i hjørnet. Where are you? Skal du se han? Han skriver bare doktor. Goodbye! Waaaaaa! Goodbye! Hørte du det rådet? Goodbye! Can you talk? Goodbye! Oi, da lukket han døra. What's your name? Jeg lukket den. Den her døra. Han skriver doktor. Ja, det der står det doktor for døra, dere. Nei, det står dentist. Are you dead? Kanskje det er under her, da? Det kan være, det kan gjøre slag. Ja, det skjønner jo ikke. Det er jo doktor under her, faktisk. Ja. Akkurat under det her rommet. Ja. Og det var da det var stein, så. Ja, det er det der, sikkert. Nå kommer jeg ned og kaller den. Ja, jeg er med fire her inne. Can you talk? Her er lukket døra. Her er det. Ja, det er garantert her, tror jeg. Lukk døra, da. Ja, fingerprints! Ja, det. Ja, fingerprints. Det kan ikke være spiritbox, og det kan ikke være... canvas. Så det er freezing, ESG eller EMF. Manifest. Jeg går ned og gjør puslespillet. Manifest. Jeg gjør det. Jeg tror ikke det er EMF. Oh. Wow. Waaaaaa! You good? Var det på ESG'en? Jeg vet ikke. Han kom... Nei. Nei, jeg tror ikke det. Han kom litt utenfor. Nei, det var ikke det. Asch. Det er bare sånn ghost interaction, det der. Manifest. Manifest.
Show yourself. Oh. Oh god. Oh god. Oh god. Give us a sign. Oh Jesus. Give us a sign. Give me a sign. Åh, oh, André har flyttet på ting bak der. Ja, flyttet på stolen. Manifest. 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 Mats, kan du si manifest? Kanskje han vil vise seg for deg? Manifest. Manifest. Manifest, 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 manifest. Manifesta. Bitches. Kan noen lyse ned på bakken her? Jeg tror faen jeg puttet lampa ifra meg. Ja, den vil jeg. Der den. Nice. Manifest. Show yourself. Sorry, jeg skal sånn faen, jeg hørte bare footsteps, det var dritskummelt. Har du fiksa... Jeg holder på. I'm working on it! Show yourself! Kommer Maria, show yourself! Så har man mat. Show yourself! Show yourself! Manifest! Manifest, manifest, manifest! Ja, ja. Ja. Sånn det skal være. Ja. Ja. Ok, da jeg skal, da jeg skal, da jeg skal, da jeg skal, da jeg skal. Nei. Jeg tror ikke hjernen min fungerer helt i dag. Ja, da var det Diogen igjen. Den er alt, jeg på en måte. Jeg lurer på, hva det her er for rom? Mm. Husk å select ghost, Oskar. Åh, jeg gjorde det ASAP. Hva skal jeg gjøre for den da? We need to do it so we can do the other... Ja, no, han hønte! Han hønte! Han hønte! Han hønte! Han hønte! Du, gå inn, gå inn, gå inn. Jeg skal vise deg noe, Mats. Kom. No fucking way. Kom hit, kom! No, no today. Åh, oh, kanskje vi trenger å hitte klokka der. Ja, det er oppe som pis. Først, ja. Kan vi trenger egentlig klokken? Bare klokka? Jaaa... Jeg synes du var skikkelig dårlig på å pusle i dag, Oskar. Ja, hjernen fungerer ikke i dag, det er det jeg sier. Klokka... Kanskje jeg vet hvem det er sånn?
Ofette hva? Hva? Jeg fikk en jumpscare inn i liksom, skjermen. Men jeg så det ikke, for jeg var i puslespillet. Men vi trenger denne puslespillbrikken. Jeg var travel. Nå går det ikke bra her. Skal vi se, ok. Jeg må bare recollecte myself. Nå skal du ta den puslespillbrikken. Kan du ta puslespillbrikken først? Hva er Oskar doing? Jeg vet ikke hvor den er, det. Den er her. Får du si hva den... Oskar struggler jo. Her. Mm. It's my fever, I think. Åh, man trenger ikke å bære den. Oh my god, this is very bad, Oscar. Yeah, we don't have time. We need to hurry. Jeg tror noen andre skal overta det her pushingen av hennes. Tror jeg det. Oscar need a break. We can do it. Come on. Det er ikke jeg som gjør det. Oh shit. Whoever who does it, who does it. Come on. Come on. Med Marielle som gjør det, så tar det også tre nye kvarter. Wow, ok. You can do it yourself. Nei, jeg sa ikke at jeg var god til det der. Nei, men du trenger ikke å si at jeg er dårlig. Ja. Yeah. Nå er det noen som skriker der oppe. Ta den ned til siden, og så den andre om. Mm. Ja, men... Nå må du begynne å bytte på de fire nede i høyre hjørnet, tror jeg. For å få... Den som er oppe i høyre hjørnet må du få på midten av venstre siden. Kanskje vi skal gå og hente den siste pusselbiten? Jeg har den. Oh. Flink, Mats. Ja, jeg tror også det er sånn du må gjøre. Så må du bare veksle på den der, helt til alle de der tre er rett igjen. Det går ikke. Nei, ok. Ok, jeg kan prøve igjen. Vi må se. Oh no. Oi. Sånn, ja. Bra. Men den der... Ja, skal vi se.
Wow. Åh, vi har alt for dårlig tid. Sanity min er skikkelig dårlig nå. Det der tror jeg ikke du skal gjøre. Kan bare ta det tilbake da. Nå kommer jeg, skal gå og hente den der saksen til noe. Men det funker ikke, man må flytte på 6 brikker om gangen. Hvis man bare flytter 4, så bare går det i samme runding, holdt jeg på seg. Ja, man må bytte på de her da. Altså, men, altså, man må ha det. Vi hanter! Den hanter, sier du. Den hanter! Ja, jeg korset på meg. Tok dere den tingen, ja. Tok du keyen? Og den er her, den er her. Holy shit! Mats, du kan gå først med korset ditt! Jeg springer fra dere, det gjør jeg. Å, jævla idiot. Å, han tok korset mitt, spring! Ok. Han er borte. Jeg er borte? Henter han enda? Da fuck me. Nej, det hanter! Det hanter! Hæ? Det hanter, Maria! Spring! Ser du han? Ja, det gör jag bakom Oscar! Sprang bara förbi mig. Ja, det är för det är en geog. Den hanter bara prayer sitt. Och det är mig, tror jag. För han prövde ta mig i stad. Woho! Vänta! Oh shit. My sanity is very bad. Very bad. Venter hun enda? Nei. Shit. So close. But so far away. Hva er det nå da å gjøre? Nå må vi finne det rommet. Ble dere ferdig med kusset? Nice. Flinke. Ja, nå er det den kraftige driten. Altså, tenk om dette var i virkeligheten. Jeg tror de hadde vært død allihopa. Dere må ta sånn et pils. Ja, ikke jeg har tatt, så dere må ta. Ok, skal vi se, jeg tar klokka. Har du tatt den? Jeg tok min i sted. Jeg hadde så lav vært at jeg brukte den der Ouija-borden. Ja, for det er lavest nå. Men det er korset, da. Jeg klarer å komme meg unna. Men ta du masken da, hvis du trenger den. Trenger du ikke den? Nei, det går bra. Hvis du klarer å springe frem, så kan jeg få korset, da. No. That's my safety. Men det er meg han prøver å ta nå. Fordi at han har markert meg, liksom. Og du så at han bare følger etter targetet sitt. Det er ikke sikkert han gjør det nå lenger. Jo, han blir jo følge med til han dreper meg. Hvis han har markert meg, liksom. Du hadde lave sanity. Følger du ikke inn der i sted? Nei, jeg hadde ikke lave sanity helt tatt. Jeg hadde noe av de høyeste. Mm.
Hvor du er da, Oskar? Ja, no. They will be much more aggressive when hunting their chosen target. Nu är klockan! Klockan är 1:05 nu. Jag ser det. Men jag vet nu inte om det är den. Jag måste finna ut om det är den. Är det några platser här jag inte ska trö? Ja. Du tror fel så tror du. Här inne kunde jag ju trö hur som helst. Åh, det där inne. Ja. Det är rummet. Ja. Ah. Men jag måste finna ut om det är så jävla... Kan vi locka dörren? Goss. För de vet vad kaster är. Men om det här är A, Panten A, då är det väl den här... Vänta. Nej. Nej, för du känner det att jag vet inte kastar dem det är för de alla är pattern A. För alltså alla är pattern A, men vi måste finna ut kastar dem det är. Men pattern B är ju A. Det är bara en mirror image av den där du ser. Men jag tror pattern att det är den här där borta. Mm. För jag tror att den här det är ju bara en som lyser här. För om det är den, om det här, även fast det här är pattern A, mellan 1 och klockan 3, den första som lyser, som är högst upp till vänster, det är väl den du ska stå på först. När du har gjort den så skulle du lösa någonting medan klockan går. Och då kommer den här att byta, kanske, toning, så att det blir en annan. Nej. Jag känner inte hur den lyser funkar. Nej, jag menar den klockagrejen funkar, vad är det med det att göra? Klockan ska... har med att visst, för exempel här, jag vet inte vad det är, men i varje fall den här, sant, visst du ser här, så är det ju de här utan pentagram man ska gå på. Visst, klockan inte är mellan 1 och 3 för exempel, så med en gång du går på den så dör du. Mm. Ja, men hur vet du hur klockslätt vi måste gå in på? Det är det jag provar att finna ut. Det står här, men det står... Jag har ju nettsida öppen, det står här, men jag måste finna ut Kosov. För jag skjønner inte hur de ska finna ut det. Vi måste gå ned och läsa. Nej, läs på det brevet. Ja, det tror jag också. För det är så... Alltså... Här står det liksom att den där... Det bild... Alltså... Ja, det bildet där. Det är ju pattern A. Men... Det är pattern A på alla. Det är bara forskjelliga rotationer på dem, så... Pattern B är liksom pattern A bara mirrored och pattern C är mirrored och flipped och så vidare och så vidare. Så vi måste liksom bara finna ut vad som den det är. Jag känner inte helt på det. Jag tror heller vill ha gått på YouTube. Nej, vet du inte vad jag tror det är? Jag tror det är att man måste bara följa med på klockan. För alltså, pattern A är mellan 1 och 3, pattern B är mellan 3 och 5, pattern C är mellan 5 och 8. Så det kommer an på vad klockan är, man tror det. Mats! Så nu är klockan vad då? Snart 5. Vi slutter å gå på YouTube, jeg er ikke dum i høyet mitt akkurat. Vi går på YouTube. Nå er klokka 5, du har ingen grunn til å gå på YouTube, og det vil si at det er pattern B rotated. Så da blir det sånn her. Nå går det! Hvor er Oskar? Jeg er i livet, I did it. Vänta, jag vill också se. Jag vill veta vad, hur du gör det. Men inte gå nu för att... ja, okej. Okay. Tror du kan gå så länge du är innanför det klockslättet? Ja, nu är klockan snart 6. Ska vi se. Massenhunten! Massenhunten! Va? Den hunter! Nej, inte då. Men vad fan? WAAAAAAA! Motherfucker, jag drar! Hele fette familien din! Wow. Hva, hva skjer? Oh. Du skvattet deg, jeg var redd når jeg sa til hønta.
Marin, skulle du komme inn her? Ja, jeg skal se. Å jævla, det var noen som stod der! Å jævla, det var noen som gikk der! Kan man bare gå inn og se? Nei. Skal vi se, ok, hvis du følger meg nå, så kan vi gå i lag. Nei, jeg vil se på. Men er det ikke bare ett pattern? Nei. Men hvor var de andre mønsterne? Det var jo bare en sånn... Det er ett mønster, ja, det er bare ett mønster, men det kommer an på hva klokka er. Nå er jo klokka 6:30. Så da er det, da er det den der pattern, men den er flipped og rotert 180 degrees, så... Først så må du flippe den, og så må du... Altså, det er innviklet. Her er en note. Den er opp ned, med andre ord. Ja. Her er en lever, jeg trekkte på den. Jeg vet ikke om jeg skrur det. Å, det er sikkert for å elektrokute, ok. Hva nå, liksom? Er det her the room where the ghost died, eller? Ja, sikkert. Men du er jo ikke ferdig med det her greien. Selvfølgelig er jeg ferdig med det. Dette er jo bare for å komme seg inn på dette rommet. Men jeg vet ikke hva vi skal gjøre på dette rommet. Det er bare en torturstol her. Ja, det kommer quest om at man må finne tre nye gjenstander etter det. HÅÅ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 Å
för att... Hæ? Det var din døde, men det var för att hon gick sikkert på en av de her, vet du da. Ja. Så vi ser, hva er klokka nu? 6, 7, 8 snart. Å, herregud. Det var Mats fel att jag dog. Han stod i vägen. Rip. Vad är meningen ska gå här? Åh, shit. Sån. Men... Nu står det att nu står det bara find a way to exorcise the ghost, står det. Sån. Sån och sån. Okej, jag kommer ut. Find a way. Ja, Marielle sier jo at vi må finne tre gjenstander, eller? Ja, jeg må dobbeltsjekke bare. Jeg tenker man må trykke på noe. Ah, hvilken unnecessary sett å dø på, altså. Se her, jeg skal vise dere. Så skjønner dere hva jeg ser på her. Man må bare følge med klokka hele tida. Og så trø på det som er rett. Men... Hva heter denne banen igjen? Bedlam. Her står det jo. When someone is in the room, let that person read the note out loud. Oi. It will say something like, find a scalp on two fuses. Oh ja, det står hva det er man må finne. The other people have to go around the map looking for the stuff. Once you find it, the person in the room have to put the scalp on the chair, fuses in the fuse box. Ok, ja, men da kan jeg gå tilbake dit, og så kan jeg lese det til dere. Så må dere gå og finne det, ok? Yep. Hva faen er klokka nå? 9, 10. Klokka er 10. Ok, I'm back. Ok. Blah, blah, blah. I think I'm stuck here. It's supposed to be over. Seems like the ghost was removed. What? Okay, I'm over the last alt, I guess. Eller nei. It seems like the ghost has removed the fuses and severed the wires to cut off the electricity. Two fuses and an electrical tape. Det er jo to fuser og en electrical tape.
Og en skalpel, ser det ut som. Ja, så de liksom kommer nå, jeg tror jeg leste. Her står det. It will say something like, find a scalpel, two fuses and electrical tape. Det er akkurat det det står. Ja. Så dere må finne electrical tape, scalpels og fuses. The scalpels and electrical tape can be anywhere in the map, but the fuses will be in the fuse boxes around the map. Det er en fuse box nede i kjelleren, vet jeg. Ja, det vet jeg også. Ja. Skal vi se, flip deliver. Fuck. Yeah. Hunting! Hunter den? Jeg håper ikke den kommer inn her, da. Den hunter, Mats, den hunter! Ja, jeg er ikke redd til den, motherfucker. Jeg håper han går inn og tar den Oscar. Kom hit. Ja, jeg skal gå og stå her, for jeg er sikker. Neida, han går forbi Oscar. Springer inn mot kjøket nu. Nei, han springer tilbake nu. Springer tilbake. Forbi Oscar. Mot første stolpen. Ja, nå skjøter han. Ok. To fuses, scalpel, electrical tape. Jeg kan se ifra når den hunter. Ja. Jeg står i døren. Men mest sannsynlig så må du ha electrical tape først, for hvis fusen er ødelagt, så må du bruke tapen til å fikse fusen. Ja, du kan ta og samle alt, tror jeg, på en gang. Nei, fusen er ikke noe du skal samle. Her står det. The person in the room have to put the scalpel on the chair, fuses in the fuse box. Flip the lever in the room, follow the wires, press E to put the electrical tape on it. So the electrical tape, det er jo egentlig ikke det første. Det er jo scalpel først. Ja, det går ikke an til å gjøre noe med fuseboxen nede i hvert fall. Ok, men det er flere fuseboxes. Så det er sikkert ikke dem fusene da. Men jeg lurer på om jeg også skal komme og lete. Hva er klokka nå? Jeg fant skalpellen, tror jeg. Det hante! Hante! Nei! Hvor er han? Ja, du fant skalpellen. Jeg ser han ikke. Jeg ser han heller ikke. Faen, han har sikkert etter meg på kjøkkenet. Hvor er han? Ingen som vet. Nei. Vi ser han inte. Jag står vid dörren hela tiden. Jag har inte sett han en gång. Är det någonting? Det var rätt att jag tog skalpellen. Mm. Oskar, när du ska göra exorcisten så må du säga ifra. För jag vill vara med oss. Ja. Of course. Men du må, følg du med vår inn hvis han begynner å hente. Men henter han nå? Mm, jeg kan ikke... Fuck! Yeah. Du skremte vettet med den lille... Jeg kan ikke se, for... Jeg kan ikke åpne døren, men jeg kan bare se hvis den bare springer fra når den bruker springer. I så fall. Det må være noe oppe, sikkert. Er du og leter, Oskar? Nei, jeg venter på at klokka kan bli sånn at jeg kan ferdig ut herfra. Så, vi ser. Hvordan kommer jeg ut? Mellom 1 og 3, hva klokka nå? 3, faen. Da blir det 3 og 5. Å, det er så confusing å se det. Wow. Jeg liker ikke å være med henne. Fuck, blir litt sendet til Emma nå. Jeg døde, tydeligvis. Du døde? No fucking way! Han hante! Mats! Spring! Han springer opp! Nei, han tar meg! Han springer opp. I don't know why I died, though. Ja, han tar meg da. Jeg skjønner nå hvorfor jeg døde. Ups. Kanskje det? Hvor kan da? Ja. Hvorfor døde du da? Jeg var en sant over den tilhøyelen.
Så man må være veldig forsiktig når man går. Døde allihopa? Nei. Åh, jäklar, jag fick 8000! Ja, det är för att du fick insurance. Oh my god. 42 XP. Jag hatar den mappen här. Ja, vi kan ta en annan va? Ska vi byta lite och köra något annat? Yeah, det kan gå. Ja. Vi byter lite, får vi lite variationer. Kan vi tränga egentligen? Vi har ju allting va? Flashlight. Custom app vill docker ha? Tänk som... Eller ska jag trycka på activate random voting? Ja. Så. Oh lord. Då får vi se. Det kanske väljer åt oss nu. Ingen aning. Jag tror vi må ready up och starta bara. Ja. Jag tror att jag är ready först. Bara Mats kvar. All right. Oh no. Jag hatar den här huset. Shit. Jävlar vilka utrustningar vi har. Wow. Mats kör typ en tävling om vem som kan komma sist in till huset. Ja. Och sen så fort jag kommer i dörren så står han och väntar på allihopa. Oh, shit. Jag skulle fan kippa in innan gången. Mm. Vad var det där? Fan, jag fick lätt upp tidens jumpscare. Var han redan fått en jumpscare? Ja. Oh nei. Sanity drop. Hvorfor er det en trapp opp hit? Det går ikke å gå inn der enda. Åh, shit. Ikke noe i kjelleren. Where are people? I don't like this. Jeg var akkurat i kjelleren. Workshoppen, kanskje? Åpne nå, faen! Her er Ouija-born. Hva ser jeg? Where are you? H? E? Away. L... L... Hell. Goodbye! Hell? Sa han hell? Goodbye! Sa han seriøst goodbye. Hell? Goodbye! Sa han hell? Ja! What? Mm. Okay. That was a nice answer again. Oh, oh my lord. Hvor stor han er der da? Do you want to play ball with me? Magna. Magna. Ash.
Men så flirer meg i øret. Victoria! Baby, calm down. Nice dress! Har dere vært oppe hos den? Slutt å ta ut alle de jævla lysene. Magna! Jeg skulle ønske det ikke kunne sprenge lys. Magna! Mm-hmm. Magna! Magna! Magna? Can you talk? Var det någon som började få trappa? Är det någon som har... Ja. Mats, kom hit. Kan du kolla på den här? Åh, fan. Det såg ut som att någon höll på att trycka på den där. Oj, någon bad to see. Sluta hål. Ja vel, bitches. Det var typ en unge som sprang i meg. Ja, jeg har hørt han. Du hørte det. Hvor det er, Oskar? Jeg var inne på det rommet der den unge sprang inn på deg også. Ja, ingen har møtt noen plass, jo. Can you talk? What's your name? Oops. Jag tror det var uppe. Jo, det är uppe. Det är uppe. Det är med fyra. Är det här rummet? Ja. Oj, jag känner inte. Oj, jag känner inte. Ja. Are you dead? Can you speak? Can you talk? Pratar han med andra? Mm. What's your name? Manifest. Can you talk? Can you talk? Life. Well. Speak up. Manifest. Show yourself. Manifest. Show yourself. Yeah, and it stinks. Also, can you feel my breath? Og så til meg så sa hun, you managed to piss me off. Men jeg rekna ned, typ sånn, 3, 2, 1, something. Manifest! Mats, prøv du! La oss gå på fest! Uffa! Manifest! Show yourself! Give me a sign. Give me a sign. Come and take us.
Oh. Ja vel. Rolig her! Finner ikke stein til noen plass heller. Can you talk? Talk, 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 talk. Through the spirit box, not in my fucking ear, dumb bitch. Kan det være under oss? Nei, det er ingenting under oss. Han lukket døra. Sjekk andre siden. MFM, MFM, MFM! Nice. Ja, det gikk noe. Ingen fingerprint. Og det er ingen fingerprint, Mats. Freezing. Freezing. Ja. Yep. Ja. Det var jo snilt av ham. Vi har sett evidens. Ok, ta en til. Manifest! Hva faen? Det kan ikke være stains. Manifest. Draw something on this canvas. Manifest. Manifest! Manifest! Manifest. Manifest. Canvas. Canvas. Manifest. Show yourself. Manifest. Bitch! Oh. Can you talk? What's your name? MFM1. Ja, det er ikke spørsmål. Jeg tror ikke det er fingerprint heller, med tanke på at hun har tatt på døra, og vi har ikke sett en eneste fingerprint. Ja, hva annet kan det være da? Canvas eller... Canvas eller ESG. Mm. Det er litt rart at hun var på fem her, men hun var ikke wow. På ESG-en. Shit. Rett over ESG-en så var det MFM, så det burde jo at hun så her. Men hun visste ikke det på ESG-en. Manifest, show yourself. Og så bruker du evig tid på å tegne disse første tegner. Paint me something. Give me a sign. Har du det bra med deg selv, Marin? Hei. Hei. Wow, wow. Wow. Come on, ghost. Show yourself. Victoria. Magna. Kid. Anyone. Play ball with me. Do you want to play with... Oh shit, my sanity is bad. My balls? No, no, I don't have any balls. Can you talk? But do you, Oma? Hunt! Men vent du! Jesus. Hvor jeg kommer? Fortsatt. Oh my god. Yeah, just take it. Skal du? Ja, jeg gidder ikke å springe ned på den. Du sjekker sanityen vår, eller? Ja. Never mind. Henter han igjen? Jep. Jesus.
Var det hund? Der. Shit. Sitter hun rett i trynet, eller? Nei. Men jeg blir cursed som faen. Han er ferdig, kom igjen! Kom igjen! Yep. Det sto bare en unge foran trynet mitt. Akkurat når han møtte Ølta. Eller når vi sto der og så på hvert hjørne. Ja. Åja! Oh, Oskar, du hadde... Den er fin. Ta sammen til tips. Du og Maria. Ja, jeg tviler som sagt på at det er fingerprints. Det er garantert ikke skjøy på. Det må jo være canvas eller eske. Det kan jo hende at det er canvas nå. Ja, vi får se. Vi får gå opp og kolla. Er du inne, eller? Nei. Jeg tenkte jeg skulle ta en eske til og putte i rommet. Jeg kan ta den siste canvasen nå, for akkurat. Kom her! The canvas. Nice. Kom der ut. Mer. From ritual, get the ghost to blow out the candle, or read the lost note. Hvor er candlen? Har vi faen ikke candle? Så her. Jeg var så sikker på at vi hadde candle. Vi hadde vel det. Eller har vi kanskje ikke kjøpt det til just denne banen, for vi hadde det forra banen. Ja, hvis ingen har tatt den, så har vi ikke det. Ja, da er det ingen idé å gjøre dem her. Da kommer vi enda ikke til å gjøre det. Jo, det er jo expert. Hæ? Vi kan ikke exorcist, det er det eneste, men vi får jo expert per objektiv. Ja, ok. Så vi kan i hvert fall gjøre ritual og read the lost note. Ja. Ja, ok da. Ok. Jeg tar med meg en... Jeg legger. Fuck. Au! Ok. Ok, vi springer og leter ja, efter... Kanskje du skal gjøre pentagram først da? Jeg går og tar ritual og sånn. Ja. Ja, jeg skal det. Siden jeg har crucifix. Ja. Har vi hjelp? Ja. For da kan vi... Men da venter vi her da. Hvor den er någonstans? Ja. Sikkert... Nei, den er her i stå. Woohoo, si fra hvis døra lukkes. Ja. Ja. What the fuck? Jeg datt ut og spiller, tydeligvis. What? Ja, jeg er i... Eller, jeg er i... Lobby. I ja. Mm. Ja, vi er snart ferdig. Ja, du hadde ikke fått noen poeng uansett. Du hadde ikke stemt. Nei, det gjør ingenting. Jeg kan bare kite mot level 1. Nei! Million. Hvorfor er du så pøstig da? Hvorfor er du så redd for å dø da? Hæ? Hvorfor er du så redd for å dø da, hvis ikke du kan, hvis du bare cheater deg til millioner? Jeg er ikke redd for å dø. Jeg er redd for å skvette. Ok, jeg did it. Ok, vi springer rett efter the last note fort. Fram all about. Nei. Blokka. Nei? Nei, ok. Åh, du er så skremmende. Jeg fant den, get out. Okay. Wow. Sånn et drop. Go out. Det er bare du. Ja, jeg kommer. Let's go.
Ja, det kan bli. Don't think of the camp. Yeah. Du kan bare komme inn på samme koden nå, Mats. Good job. 21. Nice. Det første jeg skal kjøpe nå er Ambro. Yeah, I'm coming in now. Vi kjøper så att vi har allting i alla fall. Vad är mer vi tränger egentligen? Vi köper pocket watch, salt, sledge. Har vi fotokamera? Ja, det har vi. Tripod camera. Maybe not. Candle. Du sparar pengar, Malin. Jo, men jag måste ju också ha med. Nej, det är han du har. Men när Mats kommer så får han köpa nästa gång. Så. Han köper ju nu. Vad är det vi manglar för något? Ingenting. Jag har köpt allt egentligen. Nej. Sanity pills. Jo, nej, glöm det, det har vi. Hvis du skal ha to crucifix, så kan du kjøpe en til. Ja, det står at jeg har begge inn. Det står bare en av to her. Ja, bare kjøp en til. Se. Ja, sånn. Alright. Er ni sugen på å gå på tempel? Ja, det kan godt. Yes, Marianne, med hjelp. Ja. Mhm. Ingen som har datt ut? Nej. No. Ja, det är när, by the way, den svarar när vi är alene. Får du sitta oss? Du trenger att ta en santipil och bära på den. Det har vi heller inte gjort. Det är nu beståndig fyra där. Men det är nu fyra där nu också. Du gjorde det sist runde. Nei, jeg gikk tilbake og tok den. Det okay, siste jeg tok. Ok, slapp av. Det ligger jo salt her, den ser likens ut. Jeg bare tenkte, ok. Hvordan er det? Jeg bare tenkte at du skulle bruke opp inn et space før du hadde mistet såpass med salt. Til forsvar, ja. Light the candle. Jeg vet ikke hvor mye sannet jeg har mest på en gang. Hungry. Jeg skjønner ikke hvorfor. Hungry. Hva sier for det? Å fy f***a! What's going on?
okay? Oh, I'm fine. Jesus. Christ. Jeg tror vi er inne på... det der som var i spartbomben. Or made yourself noodles? Who made noodles where? Here, from Maria. Det er noe stein på det her oppe. Wow! Oh my god! Mats har fryser. Var är han? Han är här, han står i hörnet, helt fryst. Har hon varit uppe? Ja. Mats? Alltså... Helvete hvor jeg skatt der, satan. Det var en sånn der tøydama som kom gående. Nei! Åh oh shit, hun gikk der, hun gikk der, hun gikk der. Kom altså, gå igjen. Tøydama. Ja, det var jo en sånn der, som røydama. Tøydama. jeg fikk fett vondt i magen når jeg... Satan hvor jeg skatt, helvete. Jeg må to her inne, jeg må fire. Hvor? Her inne med samurai, eller med sverdan. Ja, jeg skjønte det var der jeg... Kan du ta... Thai-dama. Ja. Med tre, med fire. Tror jeg at du må male? Nei. Åh, godt. Det er godt da. Ja. Manifest. Manifest. Show yourself. Nans. Mm? Kan jag... Jag ska prova spiritbox. Oh, okej. Okay. Thank you. Hi. Can you talk? What's your name? Dada. Are you dead? Can you communicate? Can you talk? What's your name? Kan du inte spöra om ni kan speak? Säger de inte att man heller ska svara eller... Nej, för jag har läst på internet om man ska spöra. Är inte det speak och inte talk? Nej, det är talk och communicate. Det är freezing här inne. Can you speak? Can you speak? Can you talk? Tror ikke det er spirit box. What's your name? Jeg kommer til alle bildene. Det er ikke spirit box, det går ikke annet. Den er freezing i hvert fall. Manifest, show yourself. Men jeg tror egentlig man kan spørre deg nesten hva som helst, og dere skal kunne svare. Det er steins, det er steins. Hvor var det? Her inne på rommet da med han. Der Oskar. Ja. Jeg vet på Phasmophobi, og så har de gjort sånn at hvis du sier can you, og så etter alt, så svarer den uansett. Fordi at det liksom, den registrerer can you, og ikke talk og speak og communicate og sånn her. Har du sett med fingerprint? Mats, kom, vi må kolla efter fingerprint. Ja. Manifest. Hon driver och flyttar på fingerprint, kartan. Fingerprint, fingerprint, fingerprint. Nice! Oh, fuck yeah. Så det är painting, katana och vad är den sista, tror jag. Nej,
rats in the boiler, maybe? Kanskje. Jeg vet ikke før alle har gjett da. Ja. Er du ute? Nei, jeg er ikke ute. Men man kan jo bare gå rundt og se. Bare Akash? Ja. Ja, du så ting allerede. Ja, skal vi se. Take a solid photo of the ghost, selvfølgelig. Mats, vil du ha æren? Yeah, sure. Okay. Jeg går og leter katanas. Jeg har funnet en. Åh, oh, Woody Doll. Jeg skal ikke si til noen hvem, hvor den var. Du så ingenting. Hei, jeg så hvor den var. Akka! Hm? Hvor er Woody Dollen? Amas har sikkert plukket den opp allerede. Mats! Hæ? Her er den. Her er et sverd. Nå pleier jeg å komme. Det er en til, va? Ser det ut som en ghost, eller, siden du tar bildet av meg? Ja, det er en til. Jeg tenkte jeg må ha noe å legge på Instagram. Ja, ja, ok, nice. Her er den siste, her er den siste katanaen. Jeg kan ta den. Det er litt skal. Åh, det er en ugla på den. Åh, awesome. Er det noen som har sett på bildene? Jeg kan det. Åh, oh, shit. Nei, nice. Jeg vet at den der skjeien så er det som vanlig. Nei, fuck, det er en kanin. Her. Jeg husker. Men jeg må jo ha spøkelse. Åh! Bitch ass? Den her er sikkert sånn. Hva? Hva er det? Nei. What? Hva var det der? Den der er feil. Skal vel... Ah, precis. Det er riktig vei nå. Den er riktig vei til vei. Det er sikkert den her mannen da. Eller? Nei, mannen er vel rett. Nei. Det er de her. Ok. Nå skjer! Det er bare jeg som hører de jævla hekselene. Jeg har hørt dem, ja. Jeg må ikke se om hun må komme frem, så jeg kan få bilder av henne. Show yourself! Får du foto på den? Nei. Jeg husker at vi kan ikke exorciste den før vi har tatt bildet. Gjør du sikker i hoveddøren da? Her var hun, faen meg. Du kunne tatt det fine bildet av henne. Fikk jo, men nå hønt jo. Å, faen. Jeg bare springer rundt her, så blir det bra. Ja. Vi har jo salt, eller ikke da. Her er et medalje. Fanta hun. Jævlig, ja, det er en feit gorilla. Hæ? Oi. Jeg ser på andre siden. Jeg har ikke si det. Er den ferdig, eller? Jeg ser den ikke. Ja. Ok. Da, hvis du... Jeg tror vi fikk godkjent i bildet. Jeg legger oss med noen kolla. Nei, men sjekk det ute. Ja. Jeg går ut først da. Men jeg hørte ingenting. Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde du. Ok. Jeg er ikke ute engang, men jeg tippte, for jeg fant ikke de her maskene av deg i sted, så jeg tror nå, når du har gjort det, så kan man finne masken. Åja. Oh, nå fant jeg masken. Ok. Åh! Oh, det mangler bare stein. Hun sier meg hjelp. Vi mangler bare stein. Ja, jeg har den. Har du stenen nå, Smekker. Du sa? Bam! Jeg går inn! Hva? Kan ikke bare stå der? What the fuck? Det er andre gang Marina har jumpscare den, så faen. Jeg har ikke gjort noe, jeg stod jo bare der. Hva du så først? Men jeg stod jo liksom bare og letet efter sten, og så fra ingen sted så ble jeg redd for meg. Det ser så stygg ut. Oh shit, ja, du blir redd på først. Hva du tar først, Mats? Hun er The Grudge, hun springer ned seg til bakken. Først hun, og så kommer hun over inn og opp og på seg hvite klær, så jeg skvatter som faen. Sånn.
Jeg er surprised over at du ikke... Ja. Død. Og jeg tenker du har masse mareritt, Mats. På natta. Så mye som du skriker, og så mye redd du blir... Hvor skulle du å squatte? Der ja, skal få nice posisjon. Det er litt fra høyre her, sånn. Hvor skulle du å se opp mot høyre? Så liksom bare... Der ja. Nice. Når du styrer en person, så går de så slow motion også, så det ser ut som du prøver å skikkelig pose. Tar du hendene opp i lufta. Det er fantastisk! Og så skal du bare gli hendene gjennom hålet på høyre sida. Der! Ok, jeg er så på det her. Hånd meg ut herfra. Bra jobbet. GG. Fan, den banen der, den synes jeg er jævlig. Man får mye mindre penger på denne banen. Man får litt mer bare på denne vanskeligste. Ja, men det er jo faen ikke rart. Den er jo helt insane. Ja. Men hospitalet er ikke så insane. Nei, det er sant. Hva som er på dere, Anne? Åja, nei. Hæ? Fikk vi så lite på den her? Dette er jo nest vanskelig. Jeg trodde vi spilte første banen da. Nei, vi fikk jo mer på første banen, jo. Er det? Ja. I'm redo. Jeg er redo. Jeg tror ikke du er redo, fordi bare når du sier du er klar, så bare reiser du opp, og så går du og gjør andre ting. Matt ble redd av mitt ansikt, det var ju snällt sagt. La cucaracha. Going down the mail. It only answers you when you are alone. I'm not alone. Sanity pills. Yeah, I want that. Yeah. Can I hand you the godteri? Oh, I'm jealous. Se det her. Ja, fin da, hot, whatever. Det er med kompliment. Det er søt. Takk. Man kaller ikke typen sin for søt. Det er skikkelig teit å kalle en gutt for søt. Ah, så søt det. Nei, men det er søt. Han liker å bli kalt søt. Ja. Ja, da. Ja. Man trenger ikke å være kjekk og barsk og hele tiden. Kan du være sur da? Ok, men tell meg en gang jeg var barsk og alt det der. Ja, det er det du vil tydeligvis. Vikingen din. Ja, det er det du ikke er. Da får vi kalle deg søt, for det er det du er. Hvis du er ikke hot og barsk og alt det her. Jeg ble faen ikke kalt mann engang. Å, gutten min. Gutten min. Ja, hva skal du si mann min? Ja. Nei. Ja. Ja. Kan vi spille nå for noe? Hospital. Ja, si. Hei. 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 FBI, åpne opp! FBI, åpne opp! Du, den vannmelonen var dritgod. Det var bare første dagen det var noe som smakte litt hvitløk. Hvitløk? Ja, og han ble kjært vannmelon.
på en fjøl, så må du også skjært hvitløk på. Den er nice. Jeg synes du hadde skjært brød på noe, derfor trodde jeg at liksom den var helt ren. Men det var hvitløk. Ja, det går greit, da blir du hvitløksbrød. Hvitløksbrød. Mhm. Jeg kan garantere at du er oppe igjen. Hun skal ikke ha traumatized der nå, Conny. Klokken er 23.37! Ah, fuck. Hva skjer? Kom en drit springende på veien her. Var det bare Maria som så det? Ja, fordi jeg var foran meg. Ny rekord for å hyle lengst mulig. Nei, would you look at that? Hæ? Don't even think about it! You guys? You guys, we're fucked. We're fucked. Ja? We're fucked. Why? Vorin har kanskje en voodoo doll. Oi! MF2! Oh my. MF3! Ja, det er her borteste gangen. Jeg vet ikke om det er på badet her, eller... Kanskje. Kanskje på badet. Can you talk? Det var slemt. What's your name? Døren i ansiktet på meg. Ja, forlåt, men den svarer bare alene. Men jeg kunne få stelt ut ESG-en. Men jeg vet ikke om det er på det badrommet her, eller om det er i gangen. Åja, ok. Det er derfor jeg prøver å prate. Det må være i gangen, tror jeg. Nei, det kan være i gangen også. Can you talk? Oh no. Hallo? Ja? Den åpner og lukker døra her. Hæ? Oh, check the fingerprints. Ah. Den åpner og lukker døra. Hva som har UV-lys? Stains! Nice. Den står der inne. Stains. Check fingerprints på døra her. Fingerprints! Yes. Yep. Where? Oh, der. Det kan ikke være spiritbox. Og det kan heller ikke være canvas. Det er freezing, ESG eller EMF. Men det er her inne. Jep. Manifest! Manifest. Jeg går og henter den canvasen du droppet for å... Jeg droppet ikke den canvas. Det kan ikke være canvas. Den hunter! Åja, det stemmer, det var det. Den hunter! Det var det, noe faen, det kan ikke være kønn. Å fy faen, det kommer jo en feit demon etter dere. Kom igjen å springe! Det må vi bare ta som det kommer. Og fortsette å springe dere. Den er rett bak dere to. Oi, den tar samtiden min. Å nei, jeg legger. Ja, jeg legger også. Jeg legger også. Au, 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 au! Hvor er den? I don't know! Jeg tror den er ferdig. Å, det håper jeg. Ja. Fuck. Ja, EMF, ESG eller freezing, det kan ikke være kremes. Jeg tror ikke det var EMF. Nei, jeg fikk også bare EMF3, og jeg tror ikke jeg fikk EMF4 en gang. Det var bare tre spiker. Nei, og jeg hadde den på mens han hunta, ja. Var det ene? Legg den fra dem en gang. Brukte du den opp nå? Det er hun som driver og tirrer den frem. Ja, hun har jo voodoo doll! Det var derfor jeg sa i begynnelsen at vi er fucked. Lekkokkarantja. Ok, jeg skal slutte. I promise. Sorry. Ja, ja. Har du den, så har jeg korset med, ba. Jeg skal også ta korset. Manifest. Show yourself.
50 pins. Våra sanity är bra idag, allihopa. Okej, okay, jag ska inte pilla på den, I promise. Oj, där, jag ska... Va? Jag ska... Dogen! Nice. Jag kockar... Doja Cat. Doja Cat. Marielle, ja. Ja, jag ska först ut. Find the parts of the gun, collect ghost orbs och perform ritual on the pentagram. Rhyme ritual. Yeah. Marina, har du lust att performa ritual? Nej. Mm. Why? Kan du ta med krusifixerna? Jag kan pröva. Hvor den är någonstans? Säkert den i källaren. Åh, hell no. Jag kan pröva det som du alltid gör. Nej, Mats får göra det någon gång. Nej. Jo. Det går bra. Jo, du måste också göra en ritual. Nej, ja, det är att göra det och bara stå här i bakgrunden och ta det helt med ro. Jaha, ja. Vem har sagt det? Jag kan pröva någonting. Jag får inte gå en part. Va? Åh, det kommer... Det var alla gåstolpar, tror jag. Ja, den blev komplett. La cucaracha, la cucaracha. Jag ska göra ritual. Jag kommer dö nu, jag kommer dö nu. Men jag har ju krucifixen. Ah, lucky you. La cucaracha, la cucaracha. Oh, I'm so lucky, lucky, yeah. Jag kommer icke dö, jag kommer icke dö. Eller kanske... Fan, ha? Hvor? Upstairs. Upstairs? What the fuck? Mm-hmm. Where? Oh, der. Har vi funnet mange gun parts? Jeg har funnet en bare. Vänta på mig, det är väl jag som ska göra ritualen. Vad ska jag göra, Flocka? Du får stå i cirkeln till ticking har slutat. Bara, ska jag bara stå så här? Här till ticking är färdig. La cucaracha, la cucaracha. Oj, kanske jag kommer att dö. Och sen så kan jag... Varför kan jag någonstans? Oh my god. Oh, I'm so scared, mamma. Jag ska bara... Jag är rätt här. Jag bara ser om han kommer. Good job. No photos are allowed. You did it. I still have the voodoo doll. No. Okay. Ikke bruk den før vi har funnet gunpartsen. Okay. Jeg har funnet også en gunpart. Nei, så mangler vi en. Vi mangler sikkert den jævla tuben igjen. Nei, det er den jeg har. Okay. Prosit! Prosit. Thank you. Hvor mangler vi selve... Jeg satt ut salt her med døra. Ok. Kan jeg få æren av å blæse den? Ja. Good. I want to shoot something. Er det mange som ser på streamen? Vet ikke. I cannot see right now. Det står här uppe bredvid att vi har två. Innan så ja, det står det på... Innan så stod det... Står det på mig och man... La cucaracha, la cucaracha... Ja, vi mangler bara bak den och våkna igen. Ja. Har det varit uppe och sett? Jag fant den. Bra! Nice. Okej. Take the gun, Maximat. Kom nu närt här så... Kom närt hit. Närt där den är sån ish här i gången. Så att den inte försvinner när du försöker. Här kan du stå. I'm a do a yippie-ki-yay, motherfucker. 1, 2, 3, 4. Oj, jag hämtar den då, ja. Dörren är öppen då. Mm.
Det er bare Dolm som lager lyd. Jeg tror den er spikeren. Jeg har 4 spiker kvar. Åh, jævlig dårlig lys. Tror den er alle til den hente. Allihopa er nere nu. Ja, det er bare en ting vi må gjøre da. Vadå? Du hunter! Den hunter! Endelig! Nice. Jeg skulle egentlig gå og banne til deg, men det trengte jeg ikke, så... Tid å skyte meg! Fy faen. Det er bare en ting å gjøre. Du faen var Konstantin sitt våpen her. Mm. Klarer du å treffe den, eller? Ja. Jeg skjuter inn da, for skjøy. Har du skutt den? Ja. Ja. Jeg er paparazzi. Hvordan føles det her? Hvordan føles det her i å nettopp ha tatt ut spøkelset her? Hvordan... No more pictures, please! No more pictures! Good job! Det var jo mye XP enn det der, 80. Nice! Ja, det er ganske nice, det. Nå er jeg lei av demonologen. Ja, men nå har vi jo kjørt allihopa, og sen har vi en eller dere lykkes å klare Bedlam. Nå skal vi spille ARK. Oj, Mats, ikke dø, Jesus. Jeg tror vi fan ikke før jeg dø, skal jeg si det. Ja, men da avslutter vi dette, og så kjør vi, får vi se hva det blir neste. Si ha det! Hejdå! Hejdå!